VM i håndball starter om snaue to måneder, og til en slik anledning må en VM-sang til. Tema er selvfølgelig... Vi skårer mål, mål, mål. Vi skårer mål, mål, mål. Hele Norge heier, det blir VM-seier, så stå på, stå på! Ja, det må være litt happy, damer. De står og svinger litt på svansen og vifter litt med hendene sine. Ja, kanskje vi skal gå over til skriking her også? Ta, kjør i gang, teipen! Skårer mål, mål, mål. Hele Norge heier, det blir VM-seier. Stå på, stå på. Stå på, stå på. Og kattene freser. Og maler og peser. Det bobler av latter fra spillende katter. Parketten er klissen, stemningen